urmorrekkefølgen Ellefsen, og så blir det vel... Hvem andre var det som var med Hjertvedt? Team Libus. Kommer ut ifra skankesvingen. Der det Brusken Pettersen som I føring, med sine grønne 740. Nei, vi hørte langt takk, 245 også. Sponsa Helge Bil og Bil Ekstra. Spennende fem runder altså, men det fortsatt Thomas Brusken Pettersen da, I føring. Foran Kenneth Jansen. Rivet det seg mange herlige meter.